Simen, du kommer så tett på. Du en pokerspiller som stadig setter deg selv I posisjon, men hvor surt det å ikke klare å nå opp I dag? Nei, jeg egentlig ikke surt I det hele tatt. Det en avgjørelse der jeg kaster kongeknekt tidlig. Så hvis du for øvrig bak? Ja, det var det jeg regnet egentlig med. Da. Så annet enn den avgjørelsen så tror jeg ikke jeg kunne gjøre så mye. Så det føltes litt som at kortet var imot. Ja, jeg vurderte jo nesten å kaste sist nå, liksom. Men man må ha kortet med seg. Jeg følte at det ikke var mulig å ha. Så det tar jeg egentlig... Det tar jeg pent. Sånn heads up av og til. Det 7 runder man må gjennom. Du fornøyd med turneringen som helhet, eller sitter det igjen en skuffelse når du har vært så tett på? Ja, det jo selvfølgelig en skuffelse. Jeg har jo veldig lyst til å bli Norgesmester, men... Nei, jeg selvfølgelig fornøyd. Jeg har vunnet litt penger, og så slo jeg Espen I går. Da. Det kan jeg ta med meg, og så får vi bare prøve igjen da, neste år. Og hvordan har det gått I Maine? Ja, der jeg ute. Jeg røk jeg I går. Så, nei, jeg vet ikke, jeg kommer til å spille Turbon, tror jeg, når enn den Og så har jeg egentlig ikke så mye planer, for det har gått litt slag I slag til nå, så kanskje jeg rekker å gå på butikken og se litt av byen. Basert på det jeg har lest på både på sendingskanal og andre steder, tror jeg veldig mange som heier på den Turbon, Simen. Lykke til. Tusen takk. Øyvind, heads up hat-trick? Ja, nei, det sykt. Jeg vet ikke, jeg litt fri for ord akkurat du, men jeg kan si det sånn, det ingen tvil om at I dag fikk jeg de beste kortene, og han hadde nest beste kort, men ja, jeg tar det, selvfølgelig. Vet du hva, vi må bare ta en titt også og se på alle de som har fulgt her på siden, altså skaper en fantastisk ramme mot en heads-up-duell, og med den der starten vi hadde, altså, dette var jo virkelig en duell som det resonerte over, for at Simen en drivende god spiller. Absolutt. Jeg så frem til en potensielt lang og hard match, men han prøvde seg på et par bløffer, og så hadde jeg jo veldig gode kort når han prøvde det, så det var jo uheldig der, åpenbart. Ja, nei, men jeg ikke noe lei med for det ikke blir en lang og hard duell. Det veldig mye snakk om at heads up et dynamisk spill, det I stadig utvikling, det vanskelig for disse gamle gutta I... Uten forkleinelse for øvrig, men du vant første og tredje mesterskap I heads up. Du et bevis på at god poker god poker uavhengig av hvor oppdatert man på moderne strategi, eller har du bare forandret spillet ditt veldig? Nei, sikkert det første. Jeg har ikke forandret mitt spill veldig mye, vil jeg vel si. Så, men god poker kommer meg langt med, selvfølgelig. Men... Jeg vil fortsatt si at I en heads-up-format det her, man må ha en del kort på sin side for å klare det, men også god poker, selvfølgelig. Hvordan vil du måle hvis du nødt til å sette denne prestasjonen opp mot de to forrige gangene du vant? Akkurat nå føles det her veldig bra, og det føles best nå. Men jeg husker det var jo enormt å vinne den første, I hvert fall. Og ja. Alle tre det vanskelig å sette det så lenge siden også de to forrige. Så akkurat nå føles de siste best. Hjertelig gratulerer med dagen. Gratulerer som hat-trick-mester I heads-up. Tusen takk.